Hei, hei, og velkommen til Språkrådet. Mitt navn er Bernt Thorvaldsen, og jeg er professor i norsk ved Universitetet i Sørøst-Norge. Det er ikke hver dag at Språkrådet foreslår å endre måten vi skriver på. Heldigvis kan vi kanskje si, men det gjør de i disse dager. Taco, cava og calvados med K foreslår de, og det er altså ikke de eneste forslagene av samme typen som de kommer med. De andre forslagene ser du her på skjermen, der man vil ønske å endre en C til en K. Og så lenge man er tilhenger av fornorskning av skrivemåter, i ord som blir importert fra andre språk, så er det meste her helt greit. Når vi skriver taco med K, så skrives det mer direkte, sånn som vi sier det, og det samme gjelder cava og prosecco. Men det er mulig å stille spørsmål og reflektere litt rundt enkelte av disse forslagene, sånn som de tre du ser her. Calvados, Casanova og guacamole. For ordens skyld kan jeg si at det øverste her, calvados, som jeg uttalte det, kan også uttales med hovedtrykk på en av de to andre stavelsene. Jeg har hørt alle varianter, altså både calvados, calvados og calvados. Den opphavelige trykkplasseringen er på siste stavelsen som jeg foreslo her. Men det var ikke hovedpoenget mitt. Poenget mitt var denne O-en i hvert av disse ordene. Hvorfor skriver vi en O her når vi har fornorsket K-en her? Hvorfor tar vi det ikke hele veien på en måte, og da skriver en Å i stedet for en O? Sånn som her. Her har vi en mer sånn totalfornorsket variant av disse ordene, som kanskje i større grad gjør at helheten av disse ordene ender opp i tråd med norsk skrivemåte ellers. Så spør man seg om hvorfor man ikke gjør det, så er det vel kanskje fordi at disse endringene vil bli så radikale at de vil vekke veldig mye motstand, kanskje. Men det er en fordel på noen måter å ha en sånn politikk at man skriver likt overalt den samme lyden, for eksempel. At en K-lyd alltid skrives som en K har noen fordeler. For eksempel for barn som skal lære å skrive, er det en fordel at skrivemåtene er helt gjennomført konsekvente. Nå tror ikke jeg akkurat at barneskolelærere som skal lære barna å skrive har noe særlig bruk for å snakke eller skrive om Casanova eller Calvados, men det er enklere å skrive så lydlig som mulig. Det er et faktum. Tingen er nok altså at det vil bli et sabla rabalder hvis for eksempel Språkrådet hadde foreslått å fornorske hele veien ut her. Men så kommer vi til et eksempel her som jeg ikke synes er så veldig godt, og det er dette. Campus, skrevet med K. Hvorfor er ikke det så bra? Vel, for det første så synes jeg det er ganske uvanlig å høre at folk sier campus, og sier man campus og skriver det med K, så har vi en situasjon hvor vi har på en måte fornorsket et ord som ikke er fornorsket i uttalen ennå. Og da blir dette her litt sånn problematisk, kan du si. Men det er ikke den eneste grunnen. Altså dette med uttalen i seg selv. En annen grunn er den du ser her. Samme begynnelsen på ordet, altså kamp eller camp, det finnes i flere ord, for eksempel i camp og camping. Og da blir det veldig snålt da, om vi på norsk skal skrive det på den ene måten et sted, og på den andre måten et annet sted. Spørsmålet er om dette er en slags glipp fra Språkrådet, eller om de tenker at de skal på sikt også endre camp til kamp med K, og camping også skal få K da. Camping. Jeg har vanskelig for å tro at det vil komme inn i allmenn språkbruk, altså. Det har jeg også med tilfelle campus. Tilfelle campus. Dessuten så må det jo sies da, det er en realitet. Vi har en haug med ord i norsk som begynner på C. Det ser du her. Jeg har satt opp noen. Cabin cruiser, can, canyon, cappuccino og carport. Da oppstår det et spørsmål, altså, for hvorfor skal vi da fornorske andre ord ved å bytte en C med en K når C er etablert som en K-lyd i norsk i mange tilfeller? Det virker for meg som en litt merkelig politikk, og en kan spørre seg hvor meningsfylt det er i det hele tatt å drive på med denne typen fornorskning. Jeg vil mene at man må
enten prøve å gå hele veien, eller så kan man rett og slett velge å ikke fornorske ord av de som er foreslått endret her. Men kanskje i respekt for opphavsspråket faktisk bevare en del av den opphavlige stavemåten. Det går i alle fall an å argumentere for det. Må jeg nevne et annet eksempel her som jeg synes er et pinlig eksempel på overdreven fornorskningsiver, og det er dette. Caps, sånne greier man har på hodet, skyggelue er det noen som har kalt det, eller forsøkt å få etablert som et ord, kan man nå skrive både med C og med K. Problemet her blir akkurat som med campus, eller kanskje i enda større grad her, så jeg tror aldri jeg har hørt noen si kaps med en A-lyd. Og da får vi en veldig sånn rar, merkelig hybrid fornorskning, der den innledende lydene da blir skrevet med en K, men som etterfølges da av en A som uttales etter engelsk mønster. Og da tror jeg vi må si at dette egentlig ikke har noe mening. Da kan det faktisk være greit å ha en C som markerer at dette ordet uttales etter engelsk stil. Så, når det er sagt, jeg har kritisert litt grann her, så må jeg si at det vi har sett på her er de ordene som spesifikt man argumenterer for et skifte fra C til K. Og det er bare en liten del av det forslaget som ligger på nettsiden til Språkrådet. Så sjekk det ut. De andre forslagene er rett og slett langt bedre og langt mindre kontroversielle. Det er endringer som absolutt bør skje, og der har Språkrådet gjort en god jobb, vil jeg si. Akkurat med noen av de eksemplene vi har sett på, vil jeg ikke bruke den karakteristikken. Så til slutt vil jeg si at disse endringene her er ikke gått igjennom. Man kan fortsatt ikke innenfor norsk rettskriving skrive campus med K. Og hvis du synes at man ikke skal kunne det, så kan du jo skrive et svar på denne høringsuttalelsen fra Språkrådet til post.alfakrøllsprakrade.no innen 15. april 2024. Du kan også skrive andre synspunkter selvfølgelig, hvis du ikke er enig med meg, eller hvis du har andre ting som du mener bør løftes opp i dagen, så for all del gi respons til Språkrådet. Det er veldig positivt at vi har en aktiv språkdebatt i Norge, og at så mange som mulig bidrar med vidt forskjellige synspunkter. Takk for oppmerksomheten denne gangen, så regner jeg med at vi ses snarlig, og du kan få lov til å skrive i kommentarfeltet under om hva du mener om denne saken her, så skal jeg forsøke å svare deg ved høve. Vi ses!